Goddag til mig, ja. Goddag, Svein Magne Borges ringer. Hej. Det er jo, jeg ringer til deg angående, jeg var inne, jeg fikk nummer til deg i fratibutikken. Jeg skulle hente noen briller hos deg for et par timer siden. Javel? Ja, når klokka var, jeg var vel innom sånn halv ti, og jeg bor i Indre Sirdalen, så jeg kjørte jo en særen for det her, og så nå, da var det ikke folk i butikken. Klokka halv ti? Klokka halv ti var jeg der inne, ja, eller nærmere, jeg tror det var vel cirka fem på halv eller noe sånn. Fem på, eller fem over halv, tror jeg det var. Og da stod jeg der, der var ikke lys på eller noen ting, og... dørene var låst? Dørene var låst, ja, det var ingen som åpnet. Jeg stod og bankte på vel en... I Sandnes? Ja, i Langgade der. Og da gikk jeg over til, jeg tror det var Froti eller noe sånn. Jo vel? Froti eller... Froti, ja. Froti, ja, riktig. Ja. Da fikk jeg navnet ditt og han. Ja. Så da satte jeg og lurte på hva har dere lagt ned, eller? Nei, jeg har ikke det. Det er bare jeg, så jeg skal ikke begynne på arbeid før halv tolv i dag, Ja, men herregud, kan du ikke holde på å drive butikk sånn, og så bare åpne en dag når klokka er ni? Jeg, sist gang så var jeg jo inne og leverte din, når klokka var halv ti. Ja, men det er jo ikke bare jeg som arbeider der, så det skulle jo være andre folk klokka ni. Jeg har jo fire andre ansatte som skulle være der klokka ni i dag. Ja, men hva de har vært da? Ja, det kan jo ikke jeg vite når jeg ikke har vært på arbeid. Jeg er på vei ned der nå, Ja, men det hjelper jo ikke meg, jeg er jo hjemme igjen. Det hjelper jo ikke meg heller. Ja, men herregud, hva skal jeg gjøre? Jeg skulle jo ha den brillen til i kveld. Jeg skal ha forelesning her, Og jeg klarer ikke å lese uten brillene om jeg har forberedt tale. Ja, jeg er jo nødt til å høre med de andre hva som har skjedd. Herregud. Jeg kan jo ikke vite det før jeg eventuelt har snakket med de på arbeid. Nei, dette her et stort problem, altså. Da må vi gjøre noe annet, altså. Jeg har ikke tid å komme inn igjen til Langgade igjen i dag. Men ja, hvor er du nå? Jeg er oppe i Sirdalen, vet du. Og svarte, altså. Men altså, dette må vi ordne på. Hva skal jeg sende en taxi ned, og så betaler du regninger, eller så, sånn at jeg kan få de brillene mine, for de må jeg ha i dag? Skal vi se. Det koster ikke så mye enn 600-700 kroner, kan jeg tenke meg. Jeg tror det var det jeg betalte sist gangen to taxi. Ja, jeg skal høre med de andre om de ikke var der klokken 9, og hvis de ikke var der, så må vi jo gjøre det. Ja, altså, for de var jo ikke der, men altså, jeg må jo ha et svar, i så fall så ringer jeg og bestiller taxi nå med en gang, for de må jeg ha her fort som svint, altså. Herregud, jeg står på hoved her nå og skider vinkel, holdt nest på seg, faen, altså. Kanskje jeg sender en taxi ned til deg, jeg nå, og så sier jeg til han det at du er jo butikken der nå når klokka er halv tolv, så får han bare få pengene til deg. Ja, det må du bare gjøre. Ja. Det skal gå godt, det. Men det går i orden, det. Ja, da. Ok, det glemmer han, det. Ja. Du. Ja. Er du 30 i dag? Ja, jeg er det. Det var det jeg kom på akkurat nå. Hører du hvem som ringer? Ja, jeg hører det jo nå. Jeg forstod det for... cirka 30 sekunder siden, eller noe sånt, men det var en ganske god idé, men jeg var så henger de nede på arbeid. Du var klar til å henge deg, du, nå? Ja, jeg var det. Det var tett på, i hvert fall. Skal vi... Det sitter vel og ler godt nå, tenker jeg, der nede. Du ble gratulert så mye med dagen ifra de hyggelige ansatte på Seland.